de føler det som før, sant? Så sånn det. Sant? Vi kan ikke være rolig, og tvinge oss til å gå herfra. Det sånn at Men dere sier bare så setter du til opp. Jeg skal videreformidle det som de har sagt. Nei, vi skal ikke gå. Jo, jeg skal Nei, vi skal ikke gå, nei. Skal jeg ta med seg? Nei, vi skal ikke gå. Nei. Vi må det, sant? Nei, dere kan ikke tvinge oss. Så hvis du hjelper litt til og prøver å la de to minste først gå, skjønner at dette er vanskelig. Dere kan ikke Hvis du tvinge hjelper litt oss. til, og så de to minste går først. Det er veldig Veldig godt. Jeg forstår det. Det er vanskelig for oss å gå så. Vi kjenner det i hjertet vi også. Jeg forstår at det er Det må være litt tid. Det er ikke bra for barnets helse og barnet. Det er ikke greit. Et barn gråter sånn slik. Det er kjappere for at vi vil vi skal gå fort, men det går ikke. Men vi skal ikke gå. Det jeg er opptatt av, det er at vi må holde litt ro her, sant? Og jo mer dere griner, jo mer griner de minste. Jo mer Men kan vi ikke la være grine? Vi kan ikke la være grine. Det er ikke lov til å vinne. Det er ikke lov til å vinne. Ja. Jeg hører hva du sier. Jeg skal prøve. Det er ikke bra at dere behandler oss slik. Det er veldig dårlig. Det er veldig dårlig. Så vi er bare nødt til å ta de med. Du har spist skoene. Nei, vi skal ikke gå. Nei, jeg skal ikke til politiet. Det går ikke sånn slik. Nei, vent, du må vente, vi kan ikke Nei, stopp, nei. Dere tvinger barna, og sånn skjer det ikke. Det er bestemt, vi respekterer dette. Men kan ikke diskutere det. Dere må være litt rolig. Når barna ikke er til stede, skal vi diskutere dette. Hvordan vi diskuterer, og det skjer slik barna gråter. Sånn er det, sant? Ja. Vi vil diskutere det etterpå, men nå skal barna gå. Dette er ikke greit for barna. Dette er ikke greit for barna. Det er ikke greit for barna, men hvorfor dere tvinger barna nå? Skal vi se om vi kan... Men vet du hva, vi kan diskutere det etterpå. Ikke ta det når barna hører på. Det blir så vanskelig. Dere lar at barna hører dette. Dere som gjør det. Dere lar at barna gråter og blir redd og skremmer. Ja. Vi går ikke herfra, ok? Vi vil ikke gå. Vi passer, men vi vil
litt Kan du på. hjelpe meg, mamma? For de må gå i dag, sant? Dette er vondt. Men det er fredag skal du hjelpe meg. Da skal jeg være her på fredag. Vi skal gå på besøk på fredag. Sant? Og Maria. Nei, du vil ikke. Du vil ikke. Så det er det som Ikke, vi skal være her. Du kommer inn. Det er sånn, vet du, det er sånn, men vi skal være her. Da kommer dere til å hjelpe meg. Ja, da kommer dere til å hjelpe meg. Dere skal få treffe mamma og pappa på fredag. Men i dag så skal du og Elisabeth, og så skal sånn er det. Men vi hjelper dere. Så dere Sammen med pappa og mamma. Jeg skal sende denne videoen til NRK og til media og alle blir kjent med dette. Hvordan barnebarn behandler slik med familien vår. Ja, med mine barn. Og de blir veldig skremmende, og de har kommet nå i dag etter 20 dager. For besøk en dag på 2 timer. Når de kommer her barna, de har spist, og de vil ikke gå med barnebarna igjen. De er veldig redde, og så de vil ikke gå med barnebarna. De sier til meg som far, hvorfor du forsvarer ikke oss? Du er far. Jeg er i veldig vanskelig situasjon.